Fra høsten 2020 skal en rekke yrkesfagslinjer legges ned, blant dem storrørmakerfaget. Det medfører at man ikke lenger har praksis på videregående skole for å få svennebrev. Først så slår han timeslaget, og så spiller han melodien. Ja, her på Lier bygdetun holder storrørmaker Erik Magnus Mørk til. Han kan bli en av de siste i sitt yrke etter at kunnskapsminister Jan Tore Sanner i forrige uke vedtok å kutte i en rekke yrkesfag på videregående skoler. Til tross for dette er det fortsatt behov for storrørmakere. Som regel når jeg får inn en klokke, så har den gått i 20-30 år, og de siste 20 årene kanskje uten olje. Så de er veldig slitte. Nå driver jeg og tilpasser nye hjullager i det urverket her. Så da har jeg satt inn nye hjullager her, og så skal jeg se nå om alle hjula løper fint rundt. Han tror færre får informasjon om studiet hvis det fjernes fra videregående. De som sitter på nettet kanskje og er usikre på hva de skal søke på, kan gå inn og se. Der står det urmaker, ja, og så står det stormaker. Ja, det høres ordentlig ut. Hvis de ikke ser det, så vet de jo ikke om at det finnes. Byrådssekretær for oppvekst og kunnskap synes derimot endringen er udramatisk. Det er noen av de linjene vi har hatt fram til nå som har vært veldig lite søkt, og hvor det er ganske få arbeidsplasser. Og da er det ikke nødvendigvis riktig at det er i videregående opplæring at den fagutdanningen skal skje. Da må, sånn som vi også har mange eksempler på at det blir gjort, da må arbeidslivet ta en del av det opplæringsansvaret, sånn at vi får de folka. For vi trenger noen, men det er ikke mange nok til at vi kan ha det som en del av videregående skole. Det er jo ikke så mange søkere. Det er jo litt naturlig at det blir borte. Mørk var selv lærling før han tok svennebrev. Det var spennende det. Bare gikk å lære oss en godt voksen urmaker som har pensjonert nå. Han kan gjerne tenke seg å ha en lærling senere. Altså, ikke akkurat nå. Nå er jeg forholdsvis fersk, eller tok svennebrevet i 2014. Men etter hvert så tenker jeg at det der hadde vært veldig ordentlig. Som sagt så har klokkene gått veldig lenge før de kommer inn, så det er mye av det samme det går i. Det er slitte lagre og foringer og fjærer uten spenst, så det er ganske standard. Hvis du ser på den her, så er det jo veldig forseggjort, men du ser jo at dette her er baksiden av klokka. De som bruker klokka ser jo ikke det her hele tiden. Det er jo nesten litt for urmakka nå.